I løpet av en lang båtsesong kan det hende man er uheldig og er borti noen brygger og lignende. Det går gjerne hardt utover dekalene på båten. Her har vi en Enduro 605 RS som vi skal vise hvordan vi enkelt bytter dekaler på. Her har vi en Nordkapp-dekal som har fått seg en liten rift i A. Før jeg gjør noe som helst, så begynner jeg med å sette noen referansepunkter. Jeg setter på første bokstav og på siste bokstav. Skal du bytte hele dekalen, så kan du gjøre dette, men det kan også være greit å ha noen dobbeltmål med en meterstokk, så du har helt riktige referansepunkter når du skal merke opp på nytt. Da skal jeg fjerne denne ødelagte A, og da bruker jeg en varmepistol. Varme lett over hele bokstaven, og føler fram med en finger og pilla av teipen, så går det ganske lett av. Sånn, da har jeg fjernet den bokstaven, men når man bruker varmepistolen så hender det at det sitter en litt lim, fordi det løsner fra selve bokstaven. Så før man gjør noe mer, så må man vaske vekk det limet. Citrus fungerer bra, og aceton fungerer selvfølgelig også veldig bra. Og da er det viktig å fjerne absolutt alt av smårester. Vi må ha en helt ren overflate før vi skal lime på ny dekal. Da er det klart for å lime på en ny bokstav. Her har vi hele dekalen, Nordkapp. Den får du kjøpt hos din Nordkapp-forhandler. Du kan velge å legge på hele ny, eller bare enkeltbokstaver hvis det er kun det som er ødelagt. Da bruker vi referansepunktene igjen, og teip. Det er smart å gjøre klar noen teip før man setter i gang. Da starter jeg bare med enden foran. Det var første bokstav, og så går vi ned på P på siste bokstav. Der. Sånn, og bare dobbeltsjekke at alt ligger pent. Der har vi den. Deretter så fester man hele dekalen i overkant. Slik. Det som da er veldig greit å gjøre, for baksiden her så har man jo da en folie som man river av for å få fram teipet på bokstavene som man limer fast med. Det er vanskelig, hvis man tar av hele på en gang, så må man for det første legge hele Nordkapp. Hvis man bare vil ta en bokstav, så snitter man opp den bokstaven og legger på kun den. Det er også den beste måten å legge på hele Nordkapp uten å få for mye bobler. Snitt opp en og en bokstav. Så legger man på en og en, enkeltvis. Start med en, sånn, og jobb deg fremover. Du kan bruke en gummisparkel som du drar ned med og forskyver godt for å få ut luftblader og sånn. Eller så kan man også bruke tommelen, det skal jeg vise oss som man gjør på A-en, hvis man ikke har tilgang på en gummisparkel. Jeg setter en teip til, for det er helt sikkert. Sånn, så er jeg veldig forsiktig og snitter opp den her.
Sånn. Så bretter vi den opp her, så tar vi ut da beskyttelsen på baksiden. Da kommer A-en fram der. Så bare begynner man på toppen med tommelen. Forskyver forsiktig nedover. Og hold stramt i bunn, så unngår man luftbobler. Sånn, og nå tar teipen tak, og da drar vi press godt. Så skyver man på nedover hele her. Dette er den beste metoden å ta egentlig hele på, at man begynner på, som sagt, N, og så jobber man seg fremover. Ta en og en bokstav. Sånn, og hadde jeg brukt den, så hadde jeg gjort akkurat det samme, bare jobbet meg nedover. Sånn. Og da er det bare å dra den teipen forsiktig av. Og der har man en helt perfekt A. Og så kan man spare det her til senere hvis man trenger det en annen gang. Sånn, da var Nordkapp frisk igjen. Da har vi tatt Nordkapp. Hvis du også har behov for å bytte hokken, som vi kaller det, så er framgangsmåten samme. Lag deg noen referansemerker. Bruk en teip. Så legger vi på referansemerkene. Det som er litt forskjell på den her kan være litt vrien å få på. Men det man gjør, legg på der han skal være, slik. Deretter så tar man en teip akkurat i bøyen på håken her sånn. Deretter så tar man halvparten hver gang. Start med toppen. Drar man ned her, så drar man av da beskyttelsesfolien på baksiden. Drar man av den cirka ned halvveis, river av, og så legger man på, sånn som vi viste på bokstaven. Og når den sitter der, så gjør man det samme her. River av hele beskyttelsesfolien her, og så kan man jobbe seg og sikte seg inn mot referansepunktet. Og da har man fine nye dekaler på Nordkappen sin.